Sendingen presenteres av Bavaria Haugesund, leverandør av BMW og RTS. Velkommen til Gullkysten. I denne episoden så skal vi snakke om den nye elefanten i Nordsjøen, Johan Sverdrup, oppdaget på Utsira-ryggen i 2010 og satt i drift 5. oktober i år. Og det er du som har vært sjef for hele prosjektet, Trond Bukken. Velkommen. Tusen takk. Hva har vært mest krevende med denne utbyggingen? Det mest krevende har nok vært dimensjonen, og det et gigantisk puslespill. Vi har bygget Sverdrup på over 30 byggeplasser rundt omkring i verden. Ja. Og det består liksom av 150 000 utstyrskomponenter. Alt skal komme sammen og fungere som en helhet i sluttfasen. Det har kanskje vært det mest utfordrende. Vi kan bare glemme det der puslespillet med 1000 brikker, altså. Ja, mye mer komplisert. Ikke sant? Men dette har det jo vært... Ja, over 70 millioner manntimer. Det tilsvarer 41 000 årsverk som har vært med å bygge dette på topp. Vi lager over 12 000 mennesker som har vært inkludert i gjennomføringen av prosjektet. Mm. Det har vært noen søvnløse netter da, kanskje? Jeg sover heldigvis ganske godt da. Så, men det er kanskje det som jeg har liksom, låget som en, sånn, en bekymring hele tiden. Det er jo liksom, HMS-biten, altså, liksom, det at alle skal trygt hjem etter å ha vært involvert i oppgaven. Og, ja. Og med så mange involverte så har faktisk alle kommet trygt hjem. Alle tilbake i jobb. Vi har hatt et par skader, et par alvorlige skader, må man være heldige. Men det er liksom, det ansvaret jeg kjenner aller mest på, at alle skal trygt hjem. Og de menneskene som jobber der? For alle som jobber, som er liksom, på oppdrag for Equinor-lisensen. Ja! Nå har det jo vært noen opp- og nedturer i oljeprisen underveis, kan man jo trygt si. $115 omtrent, sånn i tidlig fase, sånn 2014, og så er vi under 30 i 2016. Hvordan har det påvirket prosjektet? Jeg skal si, når liksom modningen, konseptet ble lagt, så var vi jo på all-time high omtrent på oljeprisen. Og så når vi sanksjonerte og sendte putten, så var det jo på et tidspunkt hvor det begynte... Putten må vi forklare, det er altså ferdigstillingstillatelsen. Ja, planen for utbygging og drift, som ja, er liksom, når vi har tatt investeringsbeslutningen og ber myndighetene om å love å bygge dette ut. Og i den perioden der så sank oljeprisen, så sank oljeprisen ganske dramatisk. Det ble jo veldig lite aktivitet for industrien, norsk industri og generelt. Så Sverdrup kom litt sånn motkonjunktursmessig, så det ble en sånn Noas ark for leverandørindustrien. Så vi fikk jo ombord utrolig mange leverandører som var sultne, hadde kapasitet, som selvfølgelig også gjorde at det ble en veldig sånn, stolthet av å være en del av Sverdrup-prosjektet, som igjen vi har nytt godt av i form av kvalitet og leveransekraft fra industrien. Prislappen er på 83 milliarder kroner. Det høres jo voldsomt ut, men det er faktisk en del mindre enn regnestykket var opprinnelig. Ja, utgangspunktet så skulle fase 1 av Sverdrup koste 123 milliarder, og vi har jo nå inne på 83 milliarder, så det er jo en 40 milliarders besparelse som er utrolig bra. Ja, visst. Er det en varig, tror du, kostnadsreduksjon på leverandørsiden for oljeindustrien? Det som de kostnadsreduksjonene vi har fått, det er liksom en kombinasjon av at vi har hatt mange effektivitetsforbedringer med bore, brønner, dobbelt så rask som vi gjorde før. Mm. Vi har forbedret konsept og gjort enklere løsninger, mer standardiseringer, gjennom et tett og godt sånn, samarbeid med industrien. Vi har liksom åpnet opp mye mer enn vi har gjort før. Vi må liksom få innspill til hvordan blir vi mer effektive. Og så har vi som en tredje dimensjon nytt godt av markedet. Altså det at kostnadsnivået generelt i bransjen har gått ned. Mm. Og det er jo det som liksom, min sjef eller sier at han snakker om å bite seg fast i bordkanten og liksom det å holde kostnadsnivået. Han snakker om å liksom holde kostnadsnivået ned som den store utfordringen fremover. Så mye av de kostnadsreduksjonene de er varige. Mm. Og så er det liksom å holde seg fast. Da. Det er liksom vår felles norsk industris utfordring fremover. Nå er det jo bygd en rørledning til Mongstad, nesten 30 mil lang rørledning. Gjennom den så renner det allerede 300 000 fat om dagen. Var det også planlagt at oppstarten skulle gå såpass raskt?
Ja, vi hadde jo utgangspunktet planlagt med en oppstart i midten på desember, når vi startet 5. oktober, en fantastisk dag, så var det over 2 måneder før plan. Så det er jo en, så det vi produserer nå er på en måte en bonus i forhold til det vi hadde planlagt. 300 000 fat og 660 000 fat når vi kommer med fase 2 og på plateauproduksjonen for feltet. Mm. Da vil det bli en enorm verdiproduksjon for Norge. Over 900 milliarder vil gå inn i statskassen som skatter og direkte andeler fra Petoro og så videre. Så for å sette ting i perspektiv så er jo det er egentlig nok til å drifte hele utdanningsdepartementet med småskoler, universiteter, forskning og utdanning i oppimot 8-10 år som en resultat av inntjeningen og pengene inn i statskassen fra Sverdrup. Og det er en investering for fremtiden. Nå er det vanskelig å si i dag nøyaktig hvor mye penger dette feltet vil generere da, når vi har den erfaringen vi har med oljepriser og etterspørsel etter olje og for så vidt. Men det sies jo at alt som er for godt til å være sant, det er nettopp det, for godt til å være sant. Her blir det rimeligere enn beregnet, det starter opp tidligere enn beregnet, og du har selv sagt at erfaringsmessig så kan det dukke opp barnesykdommer i denne type svære prosjekter. Hva du er mest redd for nå da? Nei, det skal du si, altså, det er jo barnesykdommer eller kvalitetsfeil som ikke er oppdaget. Men i Sverdrup så har vi gjort massiv med testing for å avdekke eventuelle feil og mangler. Og med, som kan være når du har 150 000 utstyrsenheter som kommer sammen. Nå har det, siden 5. oktober, så har det produsert utrolig bra, så kvaliteten kan man konstatere nå er veldig god. Så vi har egentlig produsert hver eneste dag, men fremdeles så er vi jo redde for at det kommer kvalitetsfeil. De kan jo i prinsippet komme hvor som helst, men det vi er mest redd for er jo at det er store roterende maskineri som feiler, for det tar lang tid hvis du skal få fatt i nye og så videre, og at du får en lengre nedstilling. Men det har vi ikke sett til nå, så vi krysser fingrene på at det ikke er for godt å være sant. Ja, vi får krysse fingrene alle sammen med tanke på hvilke inntekter dette skal generere for hele det norske samfunnet. Men dere har altså bygget denne plattformen på 30 verft bortimot, spredt over hele verden. Hva er erfaringen med å spre oppdragene såpass bredt? Det spesielle med Sverdrup er jo størrelsen. Så dere hadde kanskje ikke så mye valg? Vi hadde egentlig ikke noe valg. Altså, hvis du sammenligner et Sverdrup med et Valum og Gudrun, altså de mindre feltene, så er dette 10 ganger så stort i form av tonnasje eller størrelse på det vi skal bygge. Så det er egentlig ingen verft i Norge som kunne ta dette. Norsk verftskapasitet totalt sett var ikke stor nok, så derfor har vi nytt oss å spre det. Og så er det igjen, vi tar en del hovedkontraktører, og så velger de igjen å sette ut mindre oppdrag til den andre delen av industrien. Men vi har jo brukt egentlig hele Gullkysten, fra Egersund, fra Rosenberg verft, Haugesund, Stord, og videre nordover, som har egentlig tatt hele landet i bruk som en del av Sverdrup-oppgaven. 70% av oppdragene har vært norske verft og andre typer leverandører, da. Hva er erfaringen med det da, med de norske leverandørene? Ja, det er utrolig flott at de norske industrier har vist seg så konkurransedyktige. Jeg tror den oljenedturen som vi snakket om i sted, at det har gjort at den har fått massive forbedringer i norsk industri, og det nøt den godt på Sverdrup, og den fikk frem den konkurransekraften. Så liksom, først og fremst konkurransedyktighet for norsk industri, og så har det jo på Sverdrup levert utrolig bra. Altså, når vi har kvalitet og når vi har... Vi kan jo gå gjennom lista nå. Vi har 3 i hvert fall store leverandører langs Gullkysten. Vi kan begynne med Kværner på Stord. De har bygd... Kværner med bruk av Leirvik, som er rett i nabolaget, har bygd boligkvarterplattformen. Vi har hatt Able i Haugesund, som har bygd og satt sammen boreplattformen. Vi har Rosenberg Verft, som har bygget broer, som egentlig er store. Ja, nå står vi i Stavanger, så var det derfor de gjorde det sånn. Jeg liker rundt hjørnet her. Og vi har brukt Egersund Verft til en del fabrikasjoner og så videre. Så dette er jo store liksom, av de største selskapene i Norge, men vi har også samtidig hatt mange små leverandører. Vi har, hvis du ser på hovedleverandører og underleverandører, så er vi kanskje oppe i 500 norske leverandører, og da er vi liksom fra de største børsnoterte selskapene til de minste familieselskapene fra
Rappomek i Bodø som har levert dører til Halvorsen Offshore i Flekkefjord som har levert tanker mm. som liksom, i sum er Sverdrup-prosjektet. Men nå er festen over. Nå er jobben gjort for norske leverandører. Nå er det å sitte på tommeltotten i noen ti år til det kommer en ny elefant som skal bygges ut, eller vil det fortsatt være jobber å få på Johan Sverdrup? Ja, altså, Johan Sverdrup enorme ringvirkninger. I driftsfasen, som jo har et perspektiv på opp imot 50 år, så genereres det 3500 årsverk ja. Som ringvirkninger. 3500 årsverk. Det jo varige, flotte arbeidsplasser som distriktsarbeidsplasser og så videre. Sånn at det jo et enormt viktig perspektiv. I tillegg så har vi på Sverdrup en fase 2, som i gang med å bygge nå. Over 80% er norsk innhold på det. Så norsk leverandørindustri nyter også godt av den. Den skal stå ferdig i 2022, så det en del perspektiver. Vi har også andre store prosjekter på gang. I tillegg så har jo Equinor en ambisjon om å opprettholde produksjonen på norsk sokkel. Og det betyr at det masse reinvesteringer i eksisterende felt. Enormt med brønner som skal bores. I tillegg til at vi håper på at vi gjør også større nye funn fremover. Kan du ta oss igjennom det? Hva i den nære fremtiden når det gjelder oppdrag for Equinor på norsk sokkel? Vi har i dag har vi en prosjektportefølje på over 20 prosjekt, store og små prosjekt. Vi har de tingene som vi setter i gang nå, kjente prosjekt som går på å redusere fotavtrykket for karbonfotavtrykket med Hywind Tampen, spennende prosjekt hvor vi skal ha flytende vindmøller, vi skal ha elektrifiseringsprosjekt. Vi kommer til å sende strøm fra land til flere av prosjektene, og så blir det en del modifikasjonsprosjekter i den forbindelse. Mange mindre subsea tieback-prosjekter som forlenger levetiden på en del av infrastrukturen. Vi kommer faktisk til å begynne fjerning av noen installasjoner som også gir oppdrag. Og så har vi som sagt store pågående prosjekter som heter Johan Castberg og Johan Sverdrup fase 2, som også gir nå en solid sysselsetting. Så det blir ting å gjøre på. Du har allerede vært inne på Hywind og det som skjer ute på Tampen-feltet. Men litt om altså det meste du snakker om Johan Sverdrup, det jo verdensrekorder, eller i hvert fall rekorder på norsk sokkel, og det gjelder også karbonavtrykket, eller CO2-utslippene. Da. Hvordan går det regnestykket opp av? Det som er kjennetegnet Sverdrup er at vi har valgt å bruke landstrøm. Det vil si at i forhold til en normal plattform så genererer du egen kraft, men i vårt tilfelle så henter vi strøm fra land for all den kraften som du trenger offshore. Det er et ganske stort kraftbehov, og i forhold til utslippsreduksjoner på feltet, så representerer 600 000 tonn CO2 per år, som tilsvarer egentlig mer enn alle elbilene i Norge sammen, altså 300 000 biler egentlig. Så det måner. I tillegg så har vi lagt en stikkontakt hvor vi forlenger denne strømkarbonen fra land ut til en del av de omkringliggende feltene på Utsirahøyden. Så i sum så gir jo det en utslippsbesparelse på 1,2 millioner tonn, altså det dobbelte av Sverdrup alene. Så det er jo med å redusere CO2-trykket. Så er vi jo selvfølgelig klar over dilemma og utfordringer med at produktene vi produserer fremdeles er en kilde til utslipp. Nå har vi nevnt at Johan Sverdrup produserer nå 300 000 fat om dagen, men vi skal opp i 660. Det må jo være ganske nære en fjerdedel, eller i hvert fall en femtedel av den totale oljeproduksjonen på norsk sokkel. Ja, det er faktisk en tredjedel av oljeproduksjonen, så hvis du tar med petroleumsproduksjonen, så er det oljeekvivalenter opp imot en fjerdedel, så det, ja. Det er jo et, som du sier, det er et fantastisk. Når er det på plass da? Hva er den videre ferden for Johan Sverdrup? Ja, det som skjer nå på fase 1 er at nå fortsetter vi å bore en del brønner, så vi vil gradvis trappe opp produksjonskapasiteten ytterligere, og så holder vi på med et fase 2, som skal inn med en ny prosessplattform og modifisere noen av de eksisterende. Og da tar vi produksjonen opp til 660 000. Så fra 2022 så er vi på plateauet. Og da går det et fullt rør inn til Mongstad. Da skal du ha mange takk, Trond Bokken, for at du tok oss igjennom Johan Sverdrup og hvordan det ser ut der i øyeblikket. Og Gullkysten skal naturligvis følge videre med vi, både på Equinor, på Johan Sverdrup og alt det andre spennende som skjer langs Gullkysten i økonomi og næringsliv. Så på gjensyn. Z.
Sendingen presenteres av Bavaria Haugesund, leverandør av BMW og RTS.